Ja, da vil jeg ønske velkommen til den sjette podcast-episoden til Nordisk Fiskeutstyr. I dag er temaet vårfiske etter sjøørret i saltvann, og med meg der så har jeg Ole Martin Gilbu og Runar Kabbe. Ole Martin så jeg første gang på YouTube for kanskje ti år siden. Jeg har fisket en del i områdene du bor nå på tidlig på 90-tallet, og jeg kjente meg igjen, så da var det veldig artig å se på det, og ikke minst, du hadde noe bilkjøring i noe dårlig vær, med noe svensk musikk i bilen. Det er mange år tilbake, ja. Ja, da prater vi 10-11 år, ja. Det gjør vi. Så det er der du kom over meg, ja. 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 Syngende, jeg vet ikke om du sang, men... Jo, det er mye mulig, når man var yngre. Det hørtes ut som en sånn CD du hadde kjøpt på Ullared eller noe sånt. Ja, det stemmer veldig, men vi går ikke inn på det. Nei. Men det er hyggelig. Ja. Men du startet for cirka 10 år siden med YouTube-kanalen? Ja, 10-11 år siden, så begynte jeg å lage filmer. Men da het ikke Fiskejegeren til å begynne med? Jo, det gjorde den. Det begynte jo som en blogg, så utviklet det seg da. Det var flere og flere som begynte å spørre om jeg ville lage filmer. Så tenkte jeg, det er jo gøy. Og da var det egentlig bare å begynne. Begynte jo med enkle GoPro-kamera som var den gangen. Og tok og filmet med der, Hanna der. Og så har jeg bare fortsatt med det frem til nå. Trives veldig godt med å formidle. Det gjør jeg. Ja, så ettersom du da oppdaget meg den gangen og enda følger med på meg, så har jeg gjort noe riktig, håper jeg. Ja, det er mye, mye godt humør. Men du, nå bor du i Kragerø-området. Det gjør jeg. Men du er jo ikke der fra opprinnelig. Nei, opprinnelig fra Larvik. Og det er nok mye av grunnen til at jeg har fått det fiske her inn i meg, for at Larvik har jo fantastiske områder innenfor det fiske her, rett utenfor døra. Mhm. Mm. Men når er det du begynte å fiske sjøørret i saltvann? Jeg er som veldig mange andre, ble tatt med ut av faren min. Jeg var veldig ung. Og så utviklet det seg veldig når jeg klarte å gå. Jeg begynte å fiske når jeg kunne gå. Og så var faren min veldig på det at han ville ikke lære bort noe til meg. Jeg måtte finne ut alt på egen hånd. Det husker jeg veldig godt. Og det har jeg lært mye av. Det med å knote og styre med knuter og ta fisken på egen hånd og... Noe jeg er veldig takknemlig for, da. Mm. All den erfaringen jeg fikk den gangen. Det man lærer av, egentlig. Ja, det er det. Har det skolen, men det er det du lærer mest av, helt klart. Ja, vi kan jo introdusere deg også, selv om du er veldig kjent her. Ja, det blir det dine ord. Ja. Du er jo nesten fra Larvik, du også. Ja da, Porsgrunns gutt. Så jeg er jo litt som Ole Martin sier, jeg også fikk det litt inn med faren min faktisk. Han var jo båtfrelst, vi var jo på sjøen i all slags vær, og det var jo natur å fiske da. Så det var jo han var ikke noe ivrig fiske selv, men det var der det begynte for meg også. Og så fikk jeg, for konfirmasjonspengene, så kjøpte jeg meg Kjøstheim stang, den blå 550 eller 500 stanger plastfiber, og så en svær Olympic zebra snelle, så fikk jeg en mega fin sjøørret på Hydrostranda på 2,3 kilo. Da kan du si at det begynte for meg også. Ble det flyfiske senere da, selvfølgelig. Men flyfiske har jeg gjort i 25 år pluss da. Så det er når man begynner med flyfiske, da, så er det, synes jeg, det er... Og jeg har gjort mye slags fiske. Så, og jeg har alltid vært 100% på det jeg gjør. Kjørte snowboard i mange år også, og var 100% på det, liksom. Men da jeg begynte med flyfiske, så gikk jeg all in for det. Og så synes man det er morsomst, da. Flyukast, og så flybinding og alt det der, så er man i gang, da. Så jeg fisket i flyfiske sjøen i 25 år, kanskje litt mer også. Og laget filmer, salt sjøørret på flue, morsomt det også, så ja, hvis jeg klarte å inspirere noen, så er det jo hyggelig da. Jeg tror begge dere har inspirert veldig, veldig mange. Hvordan har fisket deres vært de siste ukene? Du hadde vel en ganske bra søndag, Runar? Ja, jeg fikk i hvert fall en fin fisk da. Det har jo vært mye fisk på under kiloen.
Og så fikk jeg en fin blanken på halvannen på søndag. Jeg har ikke hatt så mange turer ute egentlig så langt. Det er jo egentlig litt i starten. Og nå hører vi om mye meldinger på sjøret. Og det som er hyggelig å høre er at det er mye... jeg er ikke på alle sosiale medier og følger med alt, men det jeg hører så er det hyggelig mye fisk på rundt 2 kilo. Pluss minus. Og det har det ikke vært på lenge. Så jeg... Jeg har hatt på en ordentlig god fisk i år som en kompis av meg ville anslå til 3 kilo ut fra bennet på stanga. Fikk aldri se den ordentlig. Men utenom det så har det vært småfisk da, utenom, altså da, under kiloen, utenom den på søndag. Da. Det var tidligere og veldig flott fisk da. Så, men nå fremover så blir det jo, man kjører hardere. For nå skal man ikke sitte hjemme og... Nå smeller. Har du vært særlig ute noen siste dagene? Å ja, jeg har vært mye ute. Utifra hva Runar sier da, som har fisket lite, så har jeg vært mye. Jeg har vært heldig i år. Fått fisk på både 3 og flere på 2. Vært veldig heldig. Yes. Men jeg har fisket i helt andre områder enn deg, Runar. Jeg har vært litt mer mot Sørlandet, Grimstad, Lillesand. Og der har alt vært litt tidligere ute i år. Litt varmere, mildere. Litt annen vanntemperatur. Og de små tingene der er jo med på å påvirke, ja, fangster da. Ja. Mm. Vi har jo satt tittelen på den podcasten her til å være vårfisk etter sjøret i saltvann. Så da kan vi egentlig begynne med å definere hva vårfisk er, hvilken periode det er. Vi har vel tenkt at det er fra omtrent sånn 20-25 mars og så frem til hornhjelden kommer det trent, at vi den temperaturen i sjøen? Ja, alt handler jo om temperatur da. Mm. Så det er vanskelig å definere vårfiske, for altså, når det er på nyåret da, og nå er jo vinteren ganske milde med få unntak, så vårfiske, det, altså, hvis jeg begynner fiske i januar da, hvis vinteren er mild, så er det på en måte i gang. Du kan kalle det vårfiske da, for man får jo den vårfølelsen med at det er varmere eller finere og bedre vær og varmere vann og sånn, men sånn grovt sett så kan vi vel si at det er mars, fra mars da og utover, sånn grovt sett da. Og det har vært mild vinter i år, men jeg synes jo vannet har vært veldig overraskende kaldt faktisk, vært lenge ned på 2 grader og sånn. Så i år så vil jeg si at vårfiske begynner nå, egentlig. Da er vi jo faktisk i slutten av mars. Man blir jo litt lurt da, at når vårlufta kommer, føler at det nå er varme sola, men vannet er jo kaldt. Ja. Ja. Så man blir jo lurt ganske langt ut på forparten. Mm. Ja. Det er mye vann som skal varmes opp da. Ja. Og det er lett å, hvis man sitter i sola og faen, var det deilig og varmt. Mm. Og så er det mye vann som skal varmes opp, det skjer ikke over natta. Og vårfisk er jo skjørt da med temperatur, for alt handler om temperaturer. Og du kan jo flytte deg, hvis du er et sted hvor det er 3 grader, så kan du flytte deg 300 meter, så er det 5 grader kanskje. Så vårfiske er jo litt sånn, ja, veldig... Dag til dag, kan vi si. Ja. At vanntemperaturen er så lav at i en dag så kan du ha den lille ekstra temperaturen, og så kommer et par kulenetter, og det kan være med på å få den vanntemperaturen ned, som igjen da dreper fisket litt. Da, da er vi inne på noe vesentlig som man kan ha med seg, termometer. Dere bruker termometer aktivt begge to? Ja, jeg bruker termometer, det er standard utstyr det. Så jeg bytter mye plasser på våren. På høsten gjør jeg nesten ikke det, det er ganske motsatt av våren, men det våren handler om å fiske mest mulig plasser og finne varmt vann, og da er jo termometret det jeg bruker for å finne ut av det da. Så vårfiske er veldig temperert styrt også, og jeg er aldri på ett sted på våren. Da fisker jeg mange plasser, og hva er mange plasser, det kan være, ja, på søndag da, så var jeg innom 5 plasser. Og jeg er ikke ute tidlig om morgen, fordi da er det kaldest. Hvis det er minusgrader på natta, så ser jeg ikke noen grunn til å stå opp tidlig. Nei. Når vanntemperaturen er 4-5 grader i utgangspunktet, ja. Så starter jeg 12 tida kanskje, og ja, fisker da til sola går ned.
Det finnes jo enkelte sånne værstasjoner som måler temperaturen i sjøen. Men det er jo egentlig ikke så nyttig på det vårfisket. Det er mer sånn på sommer og på høst hvor du kan se overgangen. For nå er man avhengig av å finne bukter og strømmer og vindforhold som påvirker temperaturen mer enn det du får hvis du ser på temperaturen på Oscarsborre eller noe sånt nå. Temperaturen varierer veldig. Ja. Det gjør at du kan finne et område som har litt grann varmere vann enn ellers, og da er jo det med på å påvirke. Ja. En grad kan jo ha faktisk ganske bra innvirkning på fiske. Ja, veldig. Og de termometerne man ser, de er jo et sted, og du er jo ikke der nødvendigvis å fiske, der termometer er. Så, så du må jo ha med ditt eget og finne ut av hva er slags temperatur du har. Og da nytter det heller ikke å ta vanntemperaturen inne på 30 cm. Jeg senker det ned på en meter, liksom, for å få litt mer sånn offisielt på det. Men ja, termometer er viktig. Men det er en av de tingene som kanskje skiller de som får til sjørettfiske og ikke. Det der med at man faktisk da beveger seg, finner bra temperaturer, og at man også måler aktivt. Soloppvarming, det kan du si noe om, som på bukter og så videre. Ja, da er vi tilbake på det med temperatur igjen. At en liten økning i vannet kan være det som skal til da, for at du får et bedre fiske, eller at ørreten kommer inn på de grunnene. Og der er jo sola med på å påvirke nå når vannet er kaldt. Det er jo dager som sola står og steiker inne i grunne bukter, bukter med litt mudderbånd og så videre. Det påvirker vanntemperaturen litt. Om ikke det er mye, så er det litt, og det kan være nok. Det er jo den mørke mudderbånd som gjør at fisken trekker inn på de gufne plassene der på vårparten. Det er en årsak, ja. Men jeg tror også at det er mer byttedyr på mudderbånd i starten. Altså, vi har jo mye børstemerker. Det er jo 300-400 arter bare i Norden. Og noen av de har jo inn på mudderbånd som kommer fram ganske tidlig. Man ser de ofte ikke, men jeg tror de fleste byttedyr dukker opp der først. Det er noe for fisken å spise da, på mudderbånd, og så er det mørke bånd. Så jeg har veldig, ja, de turene jeg har hatt nå, så har jeg fått mest fisk inne på mudderbånd i år. Så det er liksom et favorittområde for meg på våren, i hvert fall fram til sånn type 5-6 grader, egentlig. Har du noen tanker om værtyper som folk bør satse litt på? Sjøretten er jo en fisk som ikke nødvendigvis liker så veldig godt sånne dager som er vindstille med mye sol, men hvis det varmer opp vannet, så kan det jo ha noe å si. Kan det jo begynne med min erfaring da. Det er jo at er vannet kaldt, så liker jeg det mer rolig. Ikke så turbulent vann, men jo i takt med økende vanntemperatur, da vil jeg ha turbulent vann og mye vind. Og da er vi jo litt inne på det som Runar ofte forteller om. Det er vinden er min venn. Det er min beste venn. Det er en god venn, og det er jeg helt enig i. For at det å ha litt trykkende vær, litt vind inn, det er bra. Men kaldt vann, da vil jeg ha det litt roligere. Jeg har veldig mye gode erfaringer med nedbør og sjørett. Men Rune var ikke helt sikker på om det var det. Nei, ikke heller. Nei, det er egentlig bare det forsterker at det er en kald dag. Altså, jeg kan godt ha regnvær i slutten av april, hvor det er 10 grader da, for eksempel. Det var ikke noe mot regnvær. Men nå, ved den tiden vi er nå, regnvær eller snø da, det bare forsterker at det er kaldt. Sola er alfa og omega på den årstiden her. Fisken trekker inn, soler seg på grunt vann, så man skal være klar over. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har sett fisk stå inne på 40 cm vann og grunner og står og bare soler seg, står i sola. Helt rolig. Ja, helt rolig. Ikke beveger seg det hele tatt. Så sola er helt alfa og omega for meg, og som Ole Martin er enig i det med vinden. Vinden er en venn, men jeg må ikke ha 6-7 sekundmeter vind på den årstiden her. Men jeg vil gjerne ha en riffel. Og jeg kan også gå inn på bukter hvor det er helt blankt da. Så kan fisken gå inn der, og man kan oppleve vakne sjøret.
som går og snapper ting og tang. Igjen så er det sola som trekker de inn der da. Så, men igjen, som Ole Martin sier, altså, jo lenger ut på man kommer og høyere temperatur, jo mer vind. Og sommeren for eksempel, så langt, så er jo, da må det blåse hvitt på toppen for min del også. Kunne ikke blitt mer enig. Og så er det jo, som jeg og Runa prater om nå, at det, alt handler om temperatur. Du hører at det er sånn gjentagende ting vi nevner nå. Ja. Ja. Det er det, altså fisken må jo forholde seg til den, den lever jo i det der. Mm. Og hvis det er, og det skjer jo hele tiden, altså vindretning, du var inne på det, og jeg hater jo øst og nordøst vind. Det er en kald værtype. Og hvis det er 6 grader i vannet, og neste dag så er det 4, så stopper fisken å spise. Mm. I de aller fleste tilfeller. Hvis ikke det er noe helt sykt som foregår da. Så stopper, altså når temperaturen går ned, det gjelder ikke bare sjøørreten, det gjelder alle fisk, når temperaturen går ned, så stopper de å spise. Da blir de bare stående der. Da er de vanskelig å lure. Mm. Da må du få flua helt, helt ned mot, mot kjeften også. Så ja, det er tricky da. Hvor lenge bruker du på en plass på vårparten før du flytter deg videre, hvis det ikke skjer noe? Ja, altså, det er et litt dumt spørsmål, for en plass kan jo være stor, men ja. Normalt spot du kommer ned på, så er det gjerne et par plasser som er overleid til å fiske på. Ja, det varierer veldig om det er en bukt eller om det er marbakke som du jobber her bortover, så det varierer jo veldig. Absolutt, og litt troen man har også. Mm. Magefølelsen styrer mye av det her. Altså, hvis man har en god magefølelse, vær er på en måte riktig, og fisken spiser jo ikke hele tiden, altså den må jo igjen forholde seg til det kalde eller varme vannet, eller vanntemperaturen, og så de har jo ikke noe energi til å spise hele dagen heller, så de har jo sine bettperioder. Mm. Så det er litt sånn, litt magefølelser på hvor lenge du skal være på en plass. Men jeg er i hvert fall ikke sånn som han Karsten på Bornholm, som vi brukte, som var guide den gangen hvor vi laget filmen vår, han var veldig på skifteplass. Og da var det sånn at du måtte, når du kom ut av bilen, så måtte du begynne å dra lina allerede fra snella da, for å rekke å ta et kast omtrent altså. Han var helt altså det var 10 minutter på en plass nærmest jeg satt på spisen da, men det var sånn du følte det som da. Så ja, jeg liker å fiske mange plasser på våren, men det kommer litt an på, litt på tro og hva man observerer også, om man ser noe byttedyr og den type ting liksom. Og så er det jo i takt med stigende vanntemperatur, så virker det som de lommene som fisken kommer inn i bukter, og det er litt større da enn det er nå tidlig på våren. At er det kaldt i vannet, så er de lommene mye kortere når jeg er inne fra grunt vann, så altså, trekker de ned på dypere vann. Det merker jeg veldig i mine områder. Ja. Mm. Så treffer man liksom, du kan stå et sted og få 6-7 fisk, og så kan du flytte deg 4 meter, eller kortere faktisk, til høyre eller venstre, så skjer det ingenting. Nei. Det er gjentatt mange ganger, og ikke bare her, men Bornholm også, som jeg fisket mange år. Så merkelig, det er noen sånne lommer, det er noen som tiltrekker seg fisken. Det kan være mørke partier, ålegress og sånn, som også tror det har blitt tiltrekket da, så det kan være et varmere vann og det er mer byttedyr som får rundt der, men så bevegelig fiske, ikke stå lenge på et sted, snakk om å være hvor lenge man skal være på et hovedsted, men man skal også flytte seg, være aktiv. Hvis vannet er klart, så står jeg ikke og nikaster liksom. Hvis vannet er farget, så legger man kassa litt kortere eller nærme hverandre, men jeg fisker da ganske kjapt av fiskesteden og bevegelig fiske. Og så er det noe med det å kaste seg inn mot de områdene man forventer at det er fisk. Mm. Og det er som Runa forteller, at ørreten kan stå veldig grunt nå, såpass grunt at mange bare velger å gå rett forbi, og da er det viktig å jobbe seg inn mot de områdene man forventer at der er ørret, for at de er såpass samlet mange steder nå. Og at det kaster du rett oppi, så skremmer du de. Ja. Mm. Og til og med vader i her, holdt jeg på å si. Altså. Ja, vader i her er jo et stort problem. Ja. Så man går glipp av mye da, hvis man velger å bare rase rett ut. Det er ganske interessant. Jeg har en bekjent som har vunnet den der sjørettkonkurransen i Vestfold 2 ganger. Mm.
til alt overmål. Der det ganske mange deltakere. Han bruker ikke vadbukse. Nei. Så det fint å bruke vadbukse for med hensyn til, altså det fungerer som en regnbuks og det gjør deg varmere og så videre, men det jo en tankevekker. Ja, men en vadbukse er jo noe man bruker for å komme i posisjon til å fiske et område mer effektivt. Som men, igjen da øker jo mulighetene til å få fangst da. Men det er jo ganske normalt for en nybegynner å og når han får på seg en vadebukse, så er det snakk om å gå til, med vann til skrittet med en gang, og så begynner man å kaste. Så man tenker at det er en sånn ting man skal gjøre. Jeg har sett det mer enn en gang. Jeg husker spesielt en verste eksempel på det. Ute på Nesa i Oslofjorden her, hadde landet en fin fisk, satt og tok en kaffe i sola. Så kommer det en fyr gående, bare raser rett ut i vannet, står til vann til magen og begynner å fiske. Så kunne jeg ikke dy meg, så gikk jeg bort igjen. Så sa du så, for 10 minutter siden så fikk jeg en fantastisk fin fisk akkurat der du står nå. Ja, det er ja. Jeg elsker å vade. Det er noe med å være i vannet. Jeg synes det er superdigg. Jeg står aldri på en brygge og fisker. Det er helt motsatt, jeg hater det. Men jeg liker å vade, synes det er dritkult. Men med man må tenke og bruke hodet. Jeg fisker alltid foran meg til siden og sånn. Hvis jeg går i en retning, så kaster jeg alltid foran meg, for fisken kan være veldig grunt da. Og man kan til og med, hvis man har vadet langt ut, så kan man også gjøre noen kast på bak seg faktisk. Så man skal liksom på en måte oppføre seg som at man har sjøret rundt deg hele tiden da. Det tror jeg på en måte gjør at du får flere fisk gjennom året eller sesongen da. Ja, du må rett og slett være en fiskejeger. Ja, det er veldig bra navn du tok der. Altså. Ja, det var lurt det. Ja. Nei, men det er jo som Runar forteller her, at det å ha en god frengangsmåte, det er med på å øke mulighetene. Og særlig når det kommer til litt finere ørret da. Ja. De små biter jo som regel, det skal ikke mye til, men de store ørretene, grunnen til at noen får mer av de enn andre, har jo noe med frengangsmåter å gjøre. Og selvfølgelig valg av fiskeområder. De store er jo, altså fisken er jo steinstokk dum da, men de store er jo på en måte litt smartere enn de små. Det er en grunn til at de er større. Så de er jo alltid vanskeligere å lure. Selvfølgelig, de små er jo på matjakt hele tiden, og du kan ha hvilken flue som helst på egentlig. Mener jeg da. De store får du som regel bare en mulighet på. For eksempel har du en følgefisk, så får du den ene muligheten som regel. Er det en liten en, så er det bare å hive ut igjen. Ja. Vimser jo rundt. Ja, det er interessant, for det er litt av det samme som du ser på stillevannsfisk i ferskvann. Da. At folk som ikke har lang erfaring, de går ut på en odde. Det er ikke snakk om å kaste seg inn mot odden, det er helt ut på spissen, og så gjerne vade litt, og så begynne å kaste i samme retning hele tiden, lenge. I stedet for å lure seg mot odden. Det er jo en del likeste, ja. Altså sjøret er jo en brunørret, utgangspunktet. Mm-hmm. Ja, det er jo akkurat det samme. Ja, den velger jo om den vil bli sjøret, egentlig, eller om den blir brunørret. Mm. Og så er det interessant at man kan velge å fiske sjøret på ørretmetoden, eller med, liksom, med en sånn øretilnærming, eller en mer sånn saltvannstilnærming, da. Mm-hmm. Så begge deler fungerer jo. Absolutt, og da er du litt tilbake enn det der med lite eller ingen vind og sol og bukter og sånn, hvor du liksom skal finne noe vakende fisk, da. Så tenker jeg at det er mer sånn brunøret fiske-type strategi, da. De vil jo gjerne ha vakende fiske selv nå, hvis det... Man har med seg mye bra hvis man har brei erfaring innenfor ulike fiskemetoder, da. For eksempel, mange har jo begynt med haspel før de begynte med flue. Den lærdommen du har med deg derfra inn i fluefiskeverden, det kan være veldig fin. Ja, det kan være ganske avgjørende. Mm. Men det, når vi nå går mot påske, hvis man får en påske med fint vær og så videre nå, når folk kommer ned til saltvann da, og vannet ligger ganske blikk, og du ser ikke et eneste vak, da er det fortsatt å miste trua. Det er det. Har du noen gode råd til folk sånn, for å syke seg opp når det ser litt sånn motløst ut? Dra hjem og binde fluer.
Nei, greia er at du må prøve. Noen ganger så er ikke tegn til liv, og så får du. Så noen ganger må du bare prøve. Det finnes jo heldigvis ikke noe fasit da. Man, altså, man blir alltid overrasket, og man vet ikke alt, og heldigvis. Man blir jo aldri utlært. Men jeg, altså, blikkstille vær, og altså, jeg sliter med å finne motivasjon, skal jeg være ærlig. Altså, jeg har jo fisket mye på det, men jeg mister fort trua. Altså, jo, du får sånne 3-4 hektos fisker, da. Men man ligger jo lista høyere. Da kan jeg bruke tida på å gå og leite litt, da. Og kanskje man finner noe vakende fisk, og noe, at det er noen lopper og som er et eller annet som fisken vaker på og tar, da. Sånne type ting. Men det er klart, altså, for min del, så det er ikke drømmescenario, altså. Men hvis det er en OK temperatur, da, og det har vært plussgrader gjennom natta, så kan man jo bruke morgenlyset, det tidlige morgenlyset, og være ute da, og fiske. Og da er jo fisken mindre sky også. Men da er jo avhengig av at det er litt ordentlig temperatur, da bør det kanskje sikkert være en 6 grader eller noe 5-6 grader. Og så har de det med strøm i vannet. Hvis det er sånne forhold som jeg beskrevet da, litt sånn litt dårlige forhold, i hvert fall veldig viktig å finne steder hvor det er strøm i vannet. Absolutt. Og eventuelt bare sitte og vente litt, det begynner å strømme igjen, for det før eller siden så begynner vannet å bevege seg igjen hvis du er på rette plassen. Tidvannet styrer jo egentlig alt mitt fiske. Jeg drar jo aldri ut på sånn måfå. Jeg vet jo alltid når vannet stiger og synker. Og når du har strøm i vannet, som du sier, så er fisken mer aktiv enn når det er helt strømstille, da. Og det er jo egentlig, altså, hvis det er god strøm og litt sånn typisk, så er jo byttedyr av aktivitet og sånn, da. Sett ut av at temperaturen er sånn at det er OK med byttedyr, da, så er jo de flytter seg gjerne fra A til B og er litt aktive, da, enn når vannet er helt stille. Og så er det jo når du kommer ut i påske, som du nevner, er jo vanntemperaturen høyere, og da har jo ørreten blitt mer aktiv. At da kan du sette deg og vente, egentlig, hvis du har roa til det. Ta med deg noe mat, roe helt ned, og så kan du bare før eller senere begynne å vakke. Det hender jo, men vi er vel litt mer aktive, Runar. Absolutt. Ja. Hvis vi tar denne her perioden, da, som er vårfiske, byttedyr, la meg si sånn som nå, da. Hvilke byttedyr er fisken her å gå på nå? Nå snakker vi om det opp i Oslo-området her og ned mot deg. Norge er jo et stort land, så for noen så vil dette bli feil, men vi må jo bare si det hvordan vi har det her. Så kan det sikkert overføres på et eller annet vis. Ja, det er jo børstemark, det er jo ikke å... Ja, jeg har sett noen lagt ut børstemark snuttet på Instagram og sånn. Jeg har ikke sett en børstemark i år, ja, men kanskje ikke hatt nok turer eller, til det, men børstemark, ja, helt klart. Lopper. På søndag så en kompis og så en tobis. Han kom med en tobis svømmende, og så ventet han på egentlig at det var bare sånn fartropp, at det kom et større stim med tobis, men det var den ene. Så svømte den litt ut, da svømte bak beina på den, rett og slett, og så svømte den ut, og så gravde den seg ned i sanden. Men ja, altså, børstemark, lopper, kuttlinger og sånn. Kuttlinger er jo. Ja. Tobisene er like rundt hjørnet. Ja, det er mye som hender fremover. Ja, rekene. Rekene kommer jo om ikke lenge. Og jeg graver i og leiter og vrir på steiner og løfter på tang og sånn, og for å få et inntrykk, da, om det er noe byttedyr og sånn. Og det er jo egentlig noe som er ganske kult, som man egentlig bør gjøre til en regel. Og rote litt i tanga og se hva som skjer, egentlig. Det skal skje mye fremover på byttedyrfronten, altså. Ja. Det er mye moro. Litt i startgropa det der også. Strandrekene, dem er litt deprimerte fortsatt. Ja, det er vel ikke bare de, men... Ja, men det er jo som sagt, med økende vanntemperatur nå, så bare kommer det mer og mer byttedyr.
Og det er i takt med at ørreten er aktiv, så blir det jo mer i liv, og da er det naturlig at man får mer fisk fremover også. Men er det noen sånn, er en temperatur som er et skille på når strandrekene begynner å bli ordentlig aktive? Sånn. Det som er litt interessant da, å spole litt tilbake, fordi i år så jeg har aldri hørt om så mye krill som jeg har gjort i år. Jeg har sett bilder av, altså det er lass med krill som er spylt opp på stranden. Vi hadde noen ordentlig kraftig vind her i februar, hvor jeg fikk se noen bilder på en som var ute, og jeg fikk det via Eivind da. Men da var det lass på lass på land, som at sannsynligvis var slengt inn på landet av bølgene. Syke mengder. Han fikk bra med fisk. De spyttet opp krill hele tiden. Ned på Valer har jeg hørt om mye krill. Og det er jo aldri hørt maken egentlig. Og det er jo vært et veldig viktig føde i et ganske kaldt vann da. Det er kanskje også en årsak til at det har vært ganske mye fin fisk på Østfold siden i hvert fall i år. Altså de turene jeg har vært, så har det vært mye fin fisk, altså det har vært rimelig godt i stand. Det kan være en årsak. Strandrekene, så ja, ser jeg ikke noe særlig til de før det er oppe i 7-8 grader området her. Ja, det er vel det vi har funnet ut om. Jeg har jo fisket veldig mye i Sverige. Og selv om fisket starter, det er 1. april, så er det ofte ganske dårlig fiske, annet enn på de der mudderplassene til å begynne med. Fordi de der smårekene begynner ikke å bevege seg noe særlig før det er en sånn rundt 8-9 grader. Ja, det stemmer noe fint. Og det var på Sverige, var der for noen år siden, så var det inne på grunt vann, altså vi snakker 20 centimeter, til og med kanskje grunnere, så var det noen syke mengder med reker i alle størrelser. Det var liksom sjøretten, du fikk følelse av at de var inne og sola seg, og fisket var ganske dårlig, vi hadde noe røst vind, og på natta til dagen etterpå så var det minusgrader, så vi var tilbake på samme sted, det var ikke en reke å se, det var helt borte, og det var helt syke mengder altså. Og da flytter de seg ut da. Og det er bare et tegn på at de er selvfølgelig opptatt av hva de lever i, de og temperaturer. Flytter seg ut inn. Hvert eneste år de siste 20 årene så har de sportsfiskemagasinene bombardert oss med sånne artikler om børstemarken, at det liksom er det eneste saliggjørende for vårfiske. Men hvor viktig er det der børstemarken egentlig? Det er overvurdert. Ja, nå skal ikke jeg gå veldig inn på det, men jeg har aldri brydd meg noe om det. Jeg har ikke det. Børstmark er gøy, det er fascinerende å se på. Ørreten kan gå helt amok på de. Det kan den, og da kan den bli litt vanskelig å få etterpå en periode. Men jeg har aldri brydd meg noe om børstmark, jeg har ikke det. Jeg har nok brydd meg litt mer, egentlig. Og da tenker jeg at jeg har jo børstmark-imitasjoner. Litt lange, altså de er litt kortere nå enn de første jeg bandt, men nå er de sånn ja, rundt 8 centimeter, litt sånn garn og børstemerkfasong da. Så det er jo en viktig føde for fisken. Som sagt så har jeg ikke sett en børstemerk over, men jeg har jo hørt om folk som har fått skjøret som har bare gulpet opp børstemerk. Og noen som også har hatt med fisk hjem og sprettet på magen og tyter ut børstemark. Så det er klart det er viktig mat. Det er det. Men, og du kan godt si at den kan være viktig på steder hvor det er lite annet da, enn børstemark. En sånn gjengs over, så ja, jeg fisker med børstemark når jeg ser de. Men jeg tror ikke nødvendigvis, og det er litt kult, det er litt sånn imitasjonfiske. Men inntrykket mitt er jo at fisken er jo ikke sånn superkresen på våren, altså. Da er det er ikke så vanskelig å lure. Nei, inntrykket har vel mye mer å si enn valg av flue? Ja, kanskje. Avhengig av flue. Inntrykk er jo avhengig av flue, og så inntrykk er jo alltid noe som er noe du må variere. Variasjon er et nøkkelord på inntrykk.
Men det har jo mye med valg av fluer. Det er ikke alle fluer som passer til alle inntrekk. Så enkelt er det. Ja. Man kan jo egentlig si at man tilpasser flua til inntrekket. Kanskje mer enn at man tenker rent sånn imitasjon. Ja. Altså i hvert fall, nå da, nå er fisken såpass, når den først er på høyre nå, så er den, ja, det er den på høyre. Ja, jeg fisker med mye. På de tre turene har jeg fått OK med fisk, liksom, selv om ikke det har vært de største. Men og jeg har jo, jeg har inntrykk at uansett hva slags flue jeg har på, så tar de. Ja. Det er bare å treffe de. Mm. Sånn hovedinntrykk da. Eller, så det er klart, men fluer har jo, så fluer er jo morsomt tema egentlig det. Det er en stor del av hele gamet, det med, ja, fluer. Ja. Fluebinding og alt det der. Noen liker å binde fluer som skal se veldig bra ut. Noen binder jo mer fiskefluer. Fluer er gøy. Fluebinding er gøy. Så det er en stor del av det her. Jeg tar meg det veldig mye fiskesjøret selv, at fluebytte er mer for å hisse opp meg selv, til, ja, å få litt ny giv. Og kanskje, ja, og kunne gjøre et litt annet inntrekk. Ja. Sånn, utifra flua. Og så er det gøy å få fisk på egne fluer. Ja, det er jo ikke... Det er jo helt rått. Se på en ny flue, da. En ny tro og muligheter, ikke sant? Nei, det er så enkelt. Så enkle er vi. Men daletid? Du bruker litt daletid. Jeg er veldig glad i det. Men det har noe med tankegangene mine når det kommer til litt større fisker. Da er vi litt inne på det der at jeg bruker mye små fluer. Og det er jo noe med det at de store individene er ofte ute på dypere vann, der som det er større byttedyr. Og når jeg først føler at de store kommer inn da, på grunnere vann, så er det for å ta mindre byttedyr. Og det er mye av grunnen til at jeg fisker med mye daletid og mindre fluer. Men der er vi jo litt like, men også litt ulike. For du er jo mye jiggy og litt større fluer noen ganger. Ja da, jeg har jo alle mulige, jeg har sånn, en sånn slags leveregel da, at jo klarere vann det er, og mindre vind det er, jo mindre fluer bruker jeg. Jeg bruker sjelden eller aldri marfluer i en god vind. De bruker jeg på vindstille dager og sånn. Det er liksom akkurat som fisken avslører de større fluene lettere. Om det er riktig, det vet jeg jo selvfølgelig ikke, men jeg synes de små fluene fisker best da, på den type forhold. Og når det er god vind og god gang i vannet, så er fisken mer aktiv, er hyggelig tett på land, og fisken vet jo at byttedyr er også lettere å finne. Tenke seg tang og tare da, hvor det er helt vindstille, så ligger jo tang og tare helt, det flytter seg jo ikke, og så er det gode bølger og sånn, så er jo byttedyra mer utsatt da, og det vet jo sjøret, kommer jo veldig nærme land, og da er det jo på matjakt og sånn, og da liker jeg større fluer og jigger en flue da, blant annet. Men jeg har jo mye, eller jeg har ikke mye forskjellige fluer i boksen, men de jeg har kjenner jeg godt da, i forhold til inntrekk og sånn, og det er, synes jeg er vel så viktig. Og jeg går i meg selv hele tiden, eller tenker stadig vekk på at jeg er veldig kjedelig da, for jeg har de samme fluene som jeg brukte for 25 år siden, liksom, eller 20 år siden. Og så gjør man noen forandringer da, på å legge litt UV materialer til fluene, CDC-rekene for eksempel. Også et år hvor jeg fant ut at jeg skulle bruke dubbing på CDC-rekene mine. Og det er det dummeste jeg har gjort, mener jeg selv da, for jeg synes de fisket dårligere. Og så begynner man å tenke, ja, hva som har skjedd her da. Og det er jo fordi at fluene lever ikke, altså fiberne da på CDC-ene er jo kortere. Så bruker man dubbing og bygger opp en kropp, så blir de fiberne kortere, så man får ikke den der transparente følelsen heller da, som jeg i mitt hode jeg får da med, hvis jeg bruker en tinsel da. Så jeg synes de fisket dårligere, de ble liksom kraftigere, litt mindre transparente, så jeg klippte jo opp alt jeg hadde av de dømmingrekene da, og så gikk jeg tilbake til tinsel da. Og nå er vi på back on track. Men de der dømmingrekene, er det den du kaller for runars reke? Nei, da har jeg bare erstattet
dubbingen mot den tinselen. Mm. Så jeg, det blir en kraftigere kropp, og så, og da spiser jeg opp fiberne da, CDC-fiberne, som ikke er sånn superlange. Og da lever ikke de like fint, og blir mer sånn klumpete flur da. Ja. Så da, så det fant jeg ut en kveld at det var jo da årsaken. Og da, når du først begynner å tenke sånne type ting, så, så setter du ikke på den reka på neste tur da. Da, ja, ja, man maler seg inn i et hjørne, og så begynner man å rote med noen tanker og sånn, og hvis du er, og da, ja, kort fortalt, jeg klippte opp alt det, så nå er jeg tilbake igjen til tinsel, og de fisker like bra som i gamle dager. Det er det her som er så moro. Det der men, å bygge seg opp erfaringer og... Men du har ikke brukt så mye type fluer på filmene dine. Nei, du, jeg bruker veldig mye det samme hele tiden. Og nå i nyere tid så er jeg en av de som går med vaskebjørn. Nei da. Og det er jo enkelt og greit. Den flua passer perfekt i mine områder og mitt type fiske. Men jeg er veldig enkel av meg på fluer. Jeg kan gjerne ha noen fluer i boksen, men jeg bruker 2-3 av de året rundt. Vaskebjørn, magneten. Ja, eller kutlingvarianter som jeg kaller det da, men magneten er jo en av de. Og så må jeg ha noen små lopper. Det er det jeg egentlig trenger. Men så er jeg veldig glad i hvit jiggy, litt små jigger ute på høsten. Jeg vet ikke hvorfor, men da er det et eller annet som hender, da må jeg ha det. Har du en UV-pøl? Ja, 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 det har jeg. Det er alfa omega nemlig. Jeg vet ikke hva det kommer av, det er bare noe jeg må ha. Det biter så bra på det. Når du satt og gavla og sang i bilen en gang, da fisket du med speikutlingen, husker jeg? Ja, speikutlingen nå har jeg da, men den har blitt litt glemt. Ja. Men speikutlingen nå er jo en veldig bra fiskeflue. For det er det det handler om for meg, det skal være fluer som fisker bra. Men den fikk seg jo et kraftig skudd på veven, for veven nå, i og med at speinakene forsvant. Ja, jeg hørte rykter om det. Jeg har ikke følt med så nøye på det, men jeg hører rykter om det. Nei, den var ikke innkuttet dem ut i, nå i sommer. Ja. Så når vi sendte bestilling i august eller noe sånt, så fikk vi bare beskjed om at det skjer ikke. Alternativ bruker man da? Er det kraftfører går i? Nei, det blir ikke... Det er nesten ikke mulig å finne et alternativ til akkurat den spekutlingen. Nei. Nei, personlig så er ikke noe... Jeg har pattegrisen i boksen, jeg har noen, men jeg er ikke, det er ikke en flue jeg bruker særlig mye, egentlig. Så for meg er ikke det helt krise, det er det ikke. Men jeg vet ikke om man kan bruke... Altså, jeg har sett noen som bruker kraftfur da, på pattegrisen da. Så har vi hatt litt morsomt å kalle det for fattigmannsgrisen da. Det er fattigrisen, ja. For det er billigere. Men det kladder seg mer da. Man får ikke den der transparente... Det blir mer sånn klump. Men jeg tror jeg måter å løse det på med å lage en dubbingklump ved krokbøyen da, og så legge noen fiber i løkka og så for å få det reise seg da, og bruke få fibre, så tror jeg man kan løse noe av det. Men at det erstatter helt, det tror jeg nok ikke det gjør. Nei. Så de som er veldig opptatt av pattegrisen, de håper jeg har... Lagrepult. Ja. Men du fisker litt med pattegrisen. Eller fisker du med pattegrisen light? Jeg vil kalle det light. Ja, uten ryggskjold og bare børsta. Ja. Litt mindre enkelt, dressa. Likere enkelt. Ja. Ja. Så den har jeg med. Jeg har noe ofte med etter Møn, Danmark. Enkelte tilfeller så fisker den ganske greit. Det gjør den. Men jeg har mye tanker rundt fluer, selv om jeg er veldig enkel av meg. Det er en mening med at jeg tar en flua i det aktuelle området jeg er. Ja. Det er ikke bare på grunn av trua. Det har litt grann med hvordan bånd det er. Er det strøm? Er det grunt? De type ting der. Ja. Ja, det er sånn som skjer når du har fisket mye. Ja, og så tror jeg det at du får med erfaringer da, så har du den der magefølelsen at det er rett. Du gjør bare de valgene som er gode. For du har feilet og prøvd opp gjennom tida. Mm. Men du sa små lopper. Hvilken krok er det? Ja, for deg som driver på innlandet, så er jo det her stort, men jeg går gjerne i toller. Ja, det er jo forholdsvis lite. Det er jo smått når du tenker ut i saltvann, det er det. Toller på en sånn vanlig buakrok? Ja. Ja. Det er også tier, er jo mye jeg går med. Og jeg går nesten aldri lenger med fluer over størrelse 8. Hm. Og nå har jeg forstått at noen krokmerker varierer litt.
Ja, det synes jeg er skiktig. Sølvsåte er et vitt begrep, det er helt sikkert. Ja. Så at det der kan jo en 80 fort være litt mindre eller større enn enkelte andre merker. Ja. En Arex Stingerkrok størrelse 8, ja. Det er ikke noe, det er ikke 80 i mitt hode altså. Nei. Det har vi på hvert fall en størrelse opp, altså type 6, til og med kanskje 4 jeg er helt enig. Nesten. Ja. Jeg tror også det handler om å, altså, jeg vet ikke hva slags, nå har jeg hørt hva slags fugler du har i boksen, altså, ja. Så er jeg jo egentlig overraskende like da, sånn med tankegangen, selv om vi har forskjellige mønstre, men, men igjen, jeg tror nok, eller jeg mener at det viktigste er å kjenne fluene, hvordan man skal trekke det inn, eller hva det beste inntrekket er for den flua, om de er framtunge, lett dresset, sånn type ting. Altså rekene, de fisker jeg, jeg tar stangen under armen og drar med begge hender, og det betyr ikke at det må gå fort, men jeg kan variere veldig fra supersakte til veldig fort. Men så mener jeg jo da at de CDC-rekene, for å ta det eksempelet, får sånn glidende bevegelser i vannet som jeg har veldig tro på da. Og en annen fordel jeg har erfart er at når fisken tar, så er det bare å dra videre, så du kroker jo fisken fantastisk bra, i stedet for å reise opp. Og jeg skulle ønske jeg ikke at det lå i ryggmargen når fisken hogg at du løftet stangen. Det gjør jeg jo på jiggy når jeg fisker med den, men selv om jeg også trekker det med dobbelttrekk da, så når jeg gjør sånn enkelttrekk, så reiser jeg jo stangen, og da løfter jeg jo mye snøre. Og om det er negativt eller positivt, ja, det vet jeg jo egentlig ikke. Men når man kan bare fortsette å trekke, så tenker jeg at man i hvert fall kroker veldig bra da. Så å ha til nybegynnere da, så ville jeg hatt veldig få fluer, forskjellige vekter, og lære seg de fluene å kjenne. Jeg er helt enig. Det finnes jo ikke superfluer. Altså det er ikke noen flue, altså du kan godt fiske med en flue hele året og sikkert få mye fisk liksom, men det vil jo være kjedelig da. Men å ha mange mønstre, jeg tror jeg faktisk jeg har 5 mønstre, og så har jeg de litt i forskjellige farger. Jeg tror jeg ender opp der, faktisk. Så er det, som Ole Martin sier, altså, i forhold til dybden og liksom, ja, lese vannet litt, hva man skal bruke der og da, tror jeg er veldig, veldig viktig. Jeg er jo helt enig med det Runar sier, at en reke trenger ikke å fiskes inn som en reke. Jeg også legger jo stangen under armen mye og trekker inn fort. Men vi skal jo huske på det at når vi trekker inn med begge armene, så er jo allikevel det ikke fort. Nei. Med tanke på de som fisker med haspil. Ja. Ja. Eller hvor fort ørreten egentlig kan komme og ta byttedyr. Ja, og selv i ganske kaldt vann, altså det værer seg 4 grader da, for å ta et eksempel, så er jo fisken inne på grunn av en viss tid for å finne noe mat. Og den er ikke der inne lenge av gangen, selvfølgelig, men når den er der, så er det for å finne mat, og den innhenter jo fluene mine lett som bare det, selv når jeg i mitt hode tenker at de fluene går fort. Men når du ser det i vannet, så går det ikke fort. Nei, det gjør ikke det. Nei. Og det er sånn som man nesten må teste litt ut og se. Jeg tror ikke så mange tenker på det, kanskje. De kaster ut og stripper inn, men prøv å dra med begge hendene ganske fort. Så flua går ikke spesielt fort i vann, altså. Nei, det gjør ikke. Men fart, det trigger jeg i mange tilfeller. Det er mye av grunnen til at jeg har mye fart om vinteren når vannet er kaldt. Og når du kommer inn mot våren og høyere vanntemperaturer får, da begynner jeg å tenke litt mer i daletid. Fordi da er fisken mye mer aktiv. Og som Runar sier, vannet er litt kaldere, så kommer fisken korte perioder inn. Og da liker jeg å ha fart over buktene. Det trigger. Vi var inne på det med loppefiske. Nå som vi går ut mot april, påsken kommer litt sent i år. Man kan forvente at man får kanskje noen dager hvor det er, eller kvelder da, som er rolige, fine kvelder, hvor fisken begynner å vake inn i bukter eller på strender og så videre. Da er det stort sett lopper fisken vil ha. Det er det den vaker på når den vaker. Altså den kan ta en flymæver eller en mygg som er i fjæra, men det er stort sett lopper han går og vaker på, er det ikke det? Det er både og.
Det er ofte lopper i gjerdet. De kommer jo fram gjerne rundt bukter med store steiner og så videre. Men det er ikke alltid det er lopper. Vi kan ta landinsekter. Det er inntrykk av at det skjer mer på høsten egentlig. Sånn veps og sånn, som blir sløve. Det blir kaldere og så lander de på vannet. Men jeg tenker helt klart jeg fisker med lopper under de gitte forholdene som du snakker om. Og jeg tror jo det er lopper i hovedsak. Det er mørkere, de er litt høyere i vann og sånn, på grunn av mørk og sånn, eller dårligere lys. Så ja, jeg har lopper på i tilfellet der, uten unntak faktisk. Og vaking, altså et vårfenomen det også, som er egentlig ganske viktig å få med, eller interessant å få med, det er jo den der med vaking da, på stille vær da, på dagtid, hvor folk bruker de marfluene og ganske små, og det skjer jo ikke noen ting. Det er jo fluer som normalt funker veldig bra, det er i hvert fall min erfaring. Ja. Og så får de jo ikke fisk, og så har det vist seg at det er flyndryngel. Og da er vi nede på sånne 3-4 millimeter klare, glassklare saker, og det er til og med, jeg har sett bildet av det, og det er to prikker da, som er øyer, det er ikke tvil om at det er flyndryngel, og da kan man jo sette seg foran bindestikka og klø seg litt i hodet egentlig, for det er jo ikke sånn super enkelt kanskje å imitere, men samtidig så jeg jobber med noe selv, men det har liksom ikke kommet helt i mål, men det er noe sånn smått transparent greier da. Problemet er at den beveger seg veldig lite. Så jeg har vært med på det der sånn. Ja, blir jo det virker som de står liksom helt stille i vann og bare skjelver, og så går fisken og bare frottser dem. Ja, for det er jo enorme mengder. Jeg har sett sjøret som har blitt med hjem hvor buken har vært spredt opp og sånn, det bare tyter ut, altså en klump altså av flyndryngel, så er mye av det, og da som du sier da, da blir jo fisken veldig hjernevasket på det da. Ja, det hjelper ikke å ta fram noe annet. Nei. Da er det kun det den tar. Men har du det der nede hos deg også? Nei, ikke i lik grad som det jeg har blitt fortalt oppover her, men vi har perioder på våren hvor ørreten blir veldig selektiv, men det kan være på, ja, veldig ofte på lopper i mine områder. Jeg fisker i veldig innestengte bukter da, noen trange kanaler som kommer ut, så når du trøkker på litt fra åpent hav og du får litt bevegelse inn i de buktene, man skulle ikke tro at ørreten blir selektiv når det er litt riflete vann og så videre, men det blir den, og da er den kun loppere går i, da funker ikke vaskebjørn, spekkutlingen, ingenting annet. Det er litt spesielt, for det er jo ofte når det er litt rolig vann da, at ørreten blir selektiv. Men her er det snakk om veldig turbulent vann, litt farge i vannet og så videre. Men disse gutta du kjenner som bor i Larviksområdet, sånn, har de noe fiske på, eller har de problemer med flyndryngel noen ganger? De har vært inne på det, ja. Men det der med flyndryngel, det er jo noe som har kommet nå litt i nyere tid, tror jeg. Det har ikke blitt pratet så mye om tidligere. Det er vel ikke mer enn et par år tilbake jeg hørte om det. At det kunne være flyndryngel da. Men det er jo litt moro da, at man har holdt på med det her så lenge og finne ut litt av hvert, men man blir jo ikke utlært. Nei. Her dukker opp noe nytt. Og så tenker man ikke på det hvis ikke man ser det. Nei. Altså jeg har jo ikke tenkt på flyndryngel liksom, som en sånn matfat for sjøørreten da. Så, og jeg tror også at så langt i år så har jeg ikke hørt noe om det, ikke sett selv heller, og jeg tror nok noen år som alle andre fisk, ja, det er gode gyteår da, hvor det er veldig mye av det, og andre år så er det mindre av det, så det tror jeg også vil styre mye av det da. Så, ja. Så ett år kan du ha det mye av det, mens neste år så er det ingenting kanskje, ja. Så, men det er en sånn fin ting å ha i bakhodet, være klar over da, når det er vanskeligst å lure dem, så kan det være det de går i da. Jeg har vært borte til Sverige da, i slutten av april, begynnelsen av mai. Men det er klart, det landskapet der nede, det er veldig, veldig flatt. Svære, svære områder med masse sand, altså det er som skapt for flyndrer. Ja. Hele svenske kysten derover er jo mye flatere. Ja. Så
Kanskje det er en av grunnene til vi gjorde en sånn filmsnutt på DVD-en vi gjorde, så hadde vi en sekvens fra Sverige. Og da fisket de hvite, helt hvite CDC-rekene veldig godt. Og Sjur brukte noen farga CDC-rek som ikke fisket så godt. Og de er jo helt hvite, så blir det litt sånn transparent. Så hvordan fisken opplever de fluene våre da, er jo også vanskelig å si. Men og da ble jeg litt minnet på et annet tilfelle i Sverige. Det var ikke under filminga, men hvor jeg fisket med Sjur, og hvor det var jaging av sjøret. Og jeg så nede i vannet at det blinket mye, at det var noen små fisk de gikk i. Og så huket jeg en sånn sak på kroken. Da. Så jeg det at det var en sånn transparent 4 cm lang sak, som jeg der og da ikke visste hva var. Men så hadde jeg bundet om noen sånne stingsillfluer, som var bundet opp av superer, hvit og sort rygg og oransje buk. Så klippte jeg bort det sorte og det røde, så jeg satte igjen bare med den hvite, transparente delen, og da var ikke det så veldig ulikt, den fisken. Første kastet, da kastet jeg på fisk som jaget, så jeg kastet flua der da, og dro som juling, og det banket på en sånn kjempeflott, en av de flotteste feiteste sjøretene jeg har fått på 1.8, og det husker jeg som det skulle vært i går. Det er jo sånne visse ting man husker bedre enn en andre opplevelser. Ja, helt klart. Så det er jo superkult. Jeg har hørt om valåt og sånne type ting i Sverige, sånn, ikke, og glassyngel, nei, glassål. Jeg vet ikke om den glassålen kan oppfattes som den tobisyngel, faktisk, mulig. Kan ligne litt. Ja, kan ligne litt. Eller at de kaller en tobisyngel for glassål. Jeg tror noen ganger det skjer også. Ja, det er garantert. Så den historien du fortalte nå, at du klepte til flua, det er jo ting folk må tørre å prøve litt, da. Som man får belønning for. Ja, hadde jeg ikke kroket den, så hadde jeg jo ikke klippt ned den flua. Men da ble den egentlig ganske... jeg fikk en god følelse, da. Og de sorte øynene var jo det, for jeg hadde sorte øyne på, da. Ja. Så det er mange sånne opplevelser som man prater om, det som dukker opp, hvor flua er ganske avgjørende. En annen episode på Bornholm som jeg også er, for jeg husker den vært i går, hvor det er litt riffel, men du ser sjøretten gå og rulle bak, og røsselig jeg vadet ut. Da hadde jeg en oransje-hvit CDC-reke på, som er forholdsvis bankers for meg da, på Bornholm. Og jeg hadde ett lugg på første kastet, og samme på andre kastet, kanskje et par lugg da, på et inntrekk, så ble det helt stille. Men jeg så fisken fortsatt. Så jeg visste jo at de var der. Så satte jeg på en liten marflo, størrelse 10, og superenkel, bare sånn UV2 shrimp dubbing. Det var det ene som var på, børsta litt, kastet ut, fisk sånn, og da holdt jeg på en time, før fiskene forsvant tydeligvis, og da fikk jeg 6 sjøret, på mellom 1,5 og 2,8. Og jeg mistet fisk også da. Altså det er sånn, da var den flua, altså den marflon, det gikk og vaka, så man tenker jo det som vi var inne på, at det er det de går og tar, men det var jo tydeligvis i hvert fall det tilfellet her da. Ja. Men det er, altså det er bare så superkult, det er sånn man husker, sånn som det skulle vært i går. Ja, det er kult. Vi selger egentlig litt lite lopp sånn til sjøretfisker i forhold til når vi ser på hva vi selger i fluer i butikken her. Det gjør vi nok, men jeg synes det er en oppgang der faktisk, og hvis det er kunder innom, så får man ofte bare sånn plukke ut 10 fluer du ville hatt med, og da er det jo marflo med i de 10 liksom. Da tar jeg 5 mønster og 2 av hver, ja, for man skal alltid ha 2. Ja, det må man. 2 eller 3. Man kan ha 1, for da er jo den som fungerer. Mm. Så mister man. Ja, man kan fort være borte i noe bak og videre, så det er jo greit å ha noen liggende. Slutten av det vårfiske, rett før hornhjelen kommer og så videre, da kan det være litt mer kilent fiske igjen. Da kan det være vanskeligere, er min erfaring i hvert fall. Du ser mer fisk, men du får det ikke så ta bestandig. Matfatet er jo stort da.
Det blir jo større, ja. Fisken sprer seg mye mer. Fisken er over større områder. Så fra å få flere på ett område, så får du kanskje litt mindre per område du er på. Mm. Og så tar jo hornhjelen litt over. Men ørreten er jo der. Det er bare det, hvor mange hornhjel skal du dra før du... Ja, hva er grensa? Hvor mange kilometer skal du dra? Ja, når det er halvveis til Vestlandet, da... Nei, hornhjel er en del av gamet. Den kommer. Og når den kommer, da kommer den i ganske store stimer. Og så roer jeg her seg litt. Så det er bare å gønne på, mener jeg da. Det er jo sånn der myte da, om at hornhjelen skremmer sjøørreten. Og det kan godt tenkes at sjøørreten kanskje blir litt sånn forstyrret da, inne på grunnene. For de skal inn og gyte, ikke sant? Så noen ser det er jo mengder med hornhjel, så det kan jo være at sjøørreten blir litt forstyrret og liksom, ja, blir litt presset ut på en måte da. Men jeg har fått hornhjel og sjøørret om hverandre, så de er jo der. Og så den myten er ikke jeg med på, at de skremmer hornhjelen, men det er klart, hvis du skal dra 10 kilometer med hornhjel da, før du får en sjøørret, så man får velge da. Hornhjelen skremmer kanskje byttedyra til sjøørreten? At det er mer det som er problemet? Det kan også være et tema selvfølgelig. Men det er mye lugg av sjøørret i april-mai som er hornhjel. Ja, det er det. Det er mange som tror at det er ørret, ja, men det er verdt å prøve, for det er som Runa nevner her, at ørretten er her. Og det merker man veldig fort. Når det er en ørret som tar når du kommer til den tiden der av året. Mm. Den tar på en helt annen måte enn hornhjelen gjør. Så er det jo veldig fine da. Altså, de er vanskelig å lure da, men de er jo, det er jo feit. Og fin flott, og blank, ja. Ja. Det blir ikke finere enn det da altså. Men da er vi inne på da skal det være en god gang i vannet også. Altså da er vinden en supergod vind, ja. Ja. Men hvordan stiller dere til nattfiske på våren? Jeg er jo sjøørretfisker i Oslofjorden her på første halvdel av 90-tallet. Det var jo bare å fiske i mørken. Ganske triste greier egentlig. Men det var da vi fikk fisk. Men fisker du noe særlig i mørten eller om natta sånn på vårfisket ditt? Jeg gjorde i yngre alder. Og da gikk det i nattfiske både vinter og vår. Mye av grunnen til at jeg begynte med det den gangen var fordi når vi var ferdig på skolen på vinteren, så syklet vi ut, som tok lang tid. Så når vi kom fram, da var det et kvarter igjen til det ble mørkt. Og da fisket vi jo inn i mørket da, og fikk ørret. Mm. Og det var noe jeg tok med meg opp i voksen alder. Men nå orker jeg ikke lenger, for det blir kaldt. Og på våren så kan det bli kaldt om natta. At jeg venter heller. Orker ikke. Du drikker øl i stedet? Det er bedre. Ja. Bedre å sove ut. Og jeg har også gjort mye nattfiske i Oslofjorden, og det er liksom litt på godt og vondt. Det er ikke tvil om at de fleste store sjøørretene i Oslofjorden er tatt på natta. Ja, det er ikke noe tvil om det. Og så er det litt, og særlig i starten av de første natturene liksom, hvor det er mørkt, så mister man må trene seg litt med kastingen, man mister litt sånn timingen med fluekastet egentlig når det er mørkt. Og så jeg har jo gjort lite av det nattfisket de siste tida, for jeg liker å se hva som skjer. Nå blir det ikke helt sånn bekmørt da, i Oslofjorden, for det er jo Oslo by som lyser litt, så det er jo ikke helt bekmørt, men jeg liker liksom å se hva som skjer og sånn. Men en annen, altså nattfiske kan også være sånn kult, fordi det er stille, og så når hogget kommer, så blir det så voldsomt, fordi du er sånn, sansen dine er fokusert på inntrekket på en måte. Du har ikke noe annet, og det er mørkt, så du har ikke noe annet å tenke på enn inntrekket. Når hogget kommer, så blir det sånn ekstra eksplosivt enn på dagtid, som er jo veldig kult da. Mm. Så ja, jeg kommer nok sikkert å gjøre noen turer i år sånn for å teste hvordan det er nå liksom. Men jeg begynner egentlig ikke med det før nattemperaturen er høyere enn vanntemperaturen. Nei. Og nå på våren er det jo mørkt ute. På sommeren så blir det jo ikke ordentlig mørkt. Nei.
Og jeg har jo min største ørret oppe i en fjord, oppe i Romsdalen, midt på natta, på sommeren. Det var ikke ordentlig mørkt, men det er den der lille skomringen da, som jeg tror var med på å gjøre det. Den var 93 cm lang. Voksen. Så jeg er glad i mørket, ja, men det er som jeg snakker om, det er en orken. Mm. Men hva med morild da? Vi snakket litt om det, jeg og Rune, at det er, da er det egentlig bare å gå hjem. Er det også din erfaring? Når jeg er ute, så er jeg ute. Du står og kaster? Ja, jeg drar bare aldri hjem om jeg mister trua eller noe, for at heller være ute enn dra hjem. Du står og kaster, og du ser liksom den streken hver gang flylina lander i hånden. Nei, det er bare noe med at jeg liker, og når jeg først er ute, så bryr jeg meg ikke om noe kommer og ødelegger, eller hva det nå enn er. Da. Jeg nyter den turen når jeg er ute, og da er jeg min egen boble. Men får du noe sjørett når det er morild? Ja. Ja? Jeg har ikke noe dårlig erfaring med det. Det er derfor jeg, nå prøvde jeg å pakke det inn litt, da, å si det på den måten, men at er du ute, så lenge flua er i vannet, så er jo det det viktigste. Men at det kan påvirke, det er noe annet. Jeg har aldri fått fisk på under morild. Det er, og det er litt mer kult, da, man har forskjellige opplevelser og sånn, men ja. Altså det er, jeg husker jeg var med Gisle Helgesen ute på Rødtangen, og det var visst å være morild, og så vaka det en fisk. Nå ser du ringende morilden liksom, og så sto jeg 3 meter inn på land, for det var ganske nærmere land enn fisken var, så sto 3 meter inn på land og gjorde kastet, flutlinja landet, det var det fyrverkeriet når flutlinja landet, og sjøretten bare pilet bortover. Det var sånn rakett, altså. Det var fyrverker rundt fisken, og bare stakk av gårde. Så vi dro hjem ikke lenge etterpå. Vi dro hjem, ja. Vi holdt på litt til, men jeg også opplevde andre steder med morild. Man vet jo, tenker ikke over det, og vet ikke om det før man er der, ikke sant? Men jeg har faktisk aldri fått fisk under de forholdene, altså. Og jeg mister fort trua også, så du har litt mer stayerevne der tydeligvis da, men det er jo grad av morild også da, det er jo noen kvelder hvor det er, ikke er så mye, ja, av det. Ja, selvfølgelig. Så jeg har vel også fått et par sjøretter, det har vært lite, men når det er sånn at du ser flua lyse opp når du drar den til deg og så videre, da har det vært... Hvis du lurer på om flua de faktisk brenner. Ja, da. Så, men de tilfellene jeg nevner nå, da har det vært ekstremt mye. Ja, det har jo ikke vært i mitt tilfelle. Ja, det har vært helt sykt. Men det lar seg gjøre, da. Ja. Det er alltid mange som er interessert i utstyr, så vi må jo liksom litt innom det også. Standklasser, lengder, kanskje ikke så viktig, men type fluelinjer som man burde ha på vår fiske. Hvilke synkegrader bør man ha? Ja, jeg bruker 2 egentlig på vår fiske. Det er en sånn full camo intermediate. Hele lina synker 2-3-4 cm. Det er den jeg bruker mest. Og så har jeg også en flyt intermediate, altså flytende running line, skyteline og klump som synker saktere da, som jeg bruker på veldig grunt vann hvis jeg fisker sakte da, børstenmark, lopper og sånne type ting da, men jeg fisker saktere da. Det er de 2 linene jeg bruker, og det er dager man med fordel kan fiske dypere også selvfølgelig, hvor fisken ikke er inn på grunnen, så kan man jo med fordel fiske dypere, men for meg så er det sånn, det sjørefisk, det er inne på grunnen av, det er der jeg vil fiske de. Og jeg har jo fisket vinterstid i 5 og 10 minusgrader med synk 5 og 6 på veldig dypt vann. For da er det eneste muligheten, det er de gode gamle vinterne da, som vi hadde. Men det har jeg sluttet med da. Sjøretten, det er liksom ned til 3-4 meters dybde for meg også. Der er det morsomst å få de. Ja, så de 2 synkerne forholder jeg meg til. Så vil jeg ha klumplengde på rundt 10 meter. Helt perfekt. Jeg sier ikke at det er riktig for alle, men for meg er det helt perfekt. Jeg nevnte at jeg liker vind. Jeg er ikke interessert i å stå og kaste 7, 8, 9 blindkast, liksom, før jeg legger ut flua, altså med line med lang klump.
Jeg vil ha det effektivt, og særlig når det blåser da. Jeg vil ha, altså det er et snakk om to luftkast, så er du, får flue til vannet fortest mulig. I lufta får du ikke fisk, så du må ut med greiene. Så jeg vil ha det effektivt, så liner på 10 meter, klump røffelig rundt der, litt aggressiv tapering. Det er det jeg legger vekt på da, på mine kystliner da, og de to synkerne der jeg forholder meg til hovedsakelig. Der er jo vi veldig like. Jeg har litt lengre klumper, men det har noe med at det har blitt en vane, og jeg er veldig sta av meg. Jeg bruker utstyr jeg har brukt så lenge jeg kan huske, og det har noe med det at da blir du så kjent med utstyret ditt, at da fisker du bedre og mer effektivt, tenker jeg da. Flyteline kommer på noen få ganger på våren, og noen ganger hvis det er litt dønninger og så videre, når du får en sånn fin bevegelse på flytlinna, da følger flua med. Det kan jo være en veldig effektiv ting å gjøre. Og så er det som Runar nevner, at synkeline kan jo være greit å ha. Jeg bruker det ikke, men er du stedet er mye strøm og du virkelig må ned, så er jo en synkeline helt klart greit å ha da. Det er, bruker det, går det med to stenger rigga? Nei. Kun én. Så dårlig tid har jeg egentlig ikke på tur altså. Det tar 3 minutter å sette på en ny snelle med en annen synkegrad. Så jeg har en backup stang i bilen, tilfellet man skal være uheldig og knekke stang da. Så, men jeg rigger aldri den andre stangen. Det tar meg så kort tid å bytte, så det er ikke noe stress. Så dårlig tid har jeg ikke. Nei, bakdelen med å gå med to stenger er at du skal må gå og hente denne stangen hele tiden. Ja, det blir jo som når jeg filmer, jeg må gå og hente kamerastativet. Jeg vet hvor mye jobb det er. Ja. Jeg har jo sett folk som, Robert, er det der? På Gotland. Ja, han Robert, går vel, ja. Så har vel sett han med en stang på ryggen. Ja. Jeg tenker stadig at den må være utsatt. Ja, jeg hadde ikke trodd. Hvis man ikke tenker sånn, altså. Men de beveger seg over veldig store områder, tror jeg. Ja. Men trenger kun den ene, tenker jeg da. Så er det som Runar sier, du bytter fort. Det er fort gjort. Ja, det kommer litt an på hvor man går inne. Jeg har noen plasser i Sverige hvor det kan faktisk være lønnsomt å gå med to. At du kanskje har en 6-er eller en 7-er. At du kanskje har en 5-er i tillegg, fordi du kommer på sånne fiskeapp på sånne som går veldig, veldig grunt da. Så da må du kanskje kaste med flytteline på den fisken. Du får finne opp noen sånn stangtativ til ryggen med sugekopper. Ja, altså femmerklasse er jo, det er en morsom kyststang det. Altså hvis du skal begynne å tenke sånn to stenger sånn, så femmerstang håndterer jo veldig mye av sjøørretfisket vårt. Sjur er jo det jeg foretrekker. Dekker egentlig alt for min del. I og med at jeg også allerede har sagt at jeg liker å ha vind da. Så femmer er jo en morsom stang, og jeg har jo vurdert å skulle kjøpe meg en femmer på de dagene hvor man absolutt vil ut da, på de rolige vinddagene da, om man fisker reker og litt marfor og sånn, så er det jo ikke noe tvil om at det er morsomt. Så 5 og 7 er jo perfekte stenger å ha som kyststenger da, det er jo ikke noe tvil om. Det er jo. Men det må jo nevnes at en femmer vil jo gi begrensninger, er det mye vind, store fluer. Men da er vi jo tilbake på det at det er mye vind, så er det ikke alltid du trenger å hive så langt. Nei. Nei, men det her er jo for sånn fisk, du ser dem, det er rolige forhold. Ja. Og du har noen sånne veldig grunne plasser innimellom, så hvis du kaster inn der med det vanlige utstyret ditt, så sitter du rett i tanga med en gang, ja, så det er for å unngå å feste fluene. Jeg hadde jo klasse 6 på sjøørret før, og så 8 på habor. På habor så brukte jeg betydelig større fluer da. Og den 6-en jeg da brukte på sjøret, på de alle i året på Bornholm, hvor det blåste mye, så fikser jeg det greit med 6-en. Ja, ja. Som sier, jeg har jo stått og fisket, og så har jeg sett sjøret på 4-5 kilo komme svømmende, liksom rett utenfor stangtuppen da. Og da er det en god vind da, ikke sant? Ja. Hvor de er tett på land. Så det er klart, det er jo... Men igjen, altså, når det er vind og sånn, men altså, jeg vil si at det er 8, altså 90% av sjøretten jeg får jeg jo fra 15 meter og inn. Ja. Så det er klart lange kast, men det er jo ikke nødvendig, så man kan jo fint gå med en klasse 5 stang i mange tilfeller,
Men det har sine begrensninger, og det er jo. Ja, det er for spesielle for. Så jeg gikk jo da over til syver, fordi jeg begynte å fiske litt mer ut der selv, for Oslofjorden var sånn dalende på sjøret fiske og eller dårlig fiske da. Og da var jeg litt mer ut der selv, og så hvor det var litt mer vind og sånn, så gikk jeg på en sju da. Og det fant jeg ut var egentlig kjempefint å ha bare også, egentlig. Så ja. Det ble en veldig god stang til det meste av kystfiske hjemme da. Ja, da tror jeg vi har vært gjennom mye på vårfisk etter sjøret. Er det noe vi har glemt, Ole Martin? Nei, vi har vært innom de viktigste tingene. Det viktigste av alt er jo å komme seg ut. Bare nyte tida fremover, for det er jo en herlig tid vi går inn i. Det er det. Det eneste jeg kan komme på er månefaser. Har dere noen erfaring med sjøret og månefaser? Ta... Han dytter vi til Runar. Han var ulven. Ja, nei, jeg er veldig opptatt på havbordfiske faktisk. Mer enn på sjørefiske i hvert fall. Men tidevann er det som styrer mest på, for meg på sjørefiske og vindretninger. Og jeg står ikke på våren i fralandsvind. Altså når vannet først varmes opp, så står jeg ikke i fralandsvind. For det er jo toppvannet er jo det som varmes fortest opp. Og når du får fralandsvind så blåser det ut, og så får du det kaldere bunnvannet. Så steder med mye sol, bukter, i hvert fall steder med mye sol, mørk bunn som vi var inne på, og pålandsvind, er det som man skal gå etter da. Så akkurat, men fullmåne, nymåne, det er litt med... Du får et litt sterkere tidevann, for det er et større forskjell på, altså vannet er lavere enn lavt og høyere enn høyt, så du får mer tidevann og strøm da, og det synes jeg er bra. Og så skal man selvfølgelig også følge med på vindretninger da, for hvis du har hatt en nordavind eller fralandsvind da, i en uke så blir jo vannet veldig lavt, ja. Og da får du ikke så veldig stor forskjell på høy og lavvann da. Så jeg følger jo med været, hvis jeg skal ut og fiske på søndag, så følger jeg med været allerede på mandag og tirsdag i forkant. Jeg vil vite hvor vindretningen har vært før jeg drar ut da. I forhold til litt valget sted kanskje sånn da. Ja. Så det er mye variabler her da. Og da er man inne igjen tilbake til det med å være, som du sier, mye ute. Det er det man lærer av. Herregud, jeg har vært ute mange ganger hvor jeg er som, fy faen for noen forhold. Du forventer at det skal smelle på første kast. For så bra er forholdet i ditt hode, og så skjer jo ikke en pøkk, og så er du ute en dag hvor du kanskje er dårligere forhold, og kanskje ikke du har følt så mye med på vær og drar ut litt tilfeldig da, og så er det egentlig det du tenker er drittforhold, og så har du bra fiske. Ja. Så det er jo aldri noe sånn, det er jo ikke noe garanti for noe som helst, men når man fisker mange år, så har man noen leveregler, da, kjøreregler, som jeg vil påstå gjennom året, gir mer fisk da, enn bare sånn må på fiske. Ja. Det vil jeg våge å påstå da. Ja, det å følge med på å være faktisk noen vindretninger og sånn noen dager i forveien, det er nok ikke så veldig mange som gjør. Nei, det er sykt opptatt. Alle er egentlig sykt opptatt av å være. Det gjelder jo mannen i gata også, egentlig. så er du kjørefisker, så må du også på våren i særklasse være, ja, følg med. Men om det, der, om det er bedre fiske de siste 14 dagene før fullmåne eller ikke, det er jo vanskelig å si. Men jeg tror du var inne på noe i sted, at man på samme måte som du sa det med Moril, man skal ikke legge begrensninger på seg selv. Altså hvis man skal finne så mange unnskyldninger for ikke få fiske, så får man ikke fiske. Nei. For det er det som skjer. Resultatet blir jo deretter. Hvis man henger seg på ja, ja, ja. Så mye sånt, så blir det sittende hjemme. Ja, helt klart. Og så blir det som Runa pratet om, det med å bygge egne erfaringer. Jeg blir jo spurt veldig mye av folk om jeg kan fortelle akkurat hvor jeg skal gå hen. Men det gjør jeg ikke. Jeg velger heller å fortelle området. Og det har jo noe med det at de som er nye innenfor feltet her, de må ut og bygge erfaringer. De må prøve å feile på egen hånd. Det er det de lærer av. Mm. Og vi har jo lært mye av det. Vi har feilet mye, Runar. Ja, ja. Vi har prøvd å herje og... Vi herger jo spesielt havbåren da, for å...
skjære litt ut her, så når jeg flyttet inn til Oslo og jeg hørte at det var havbord, jeg visste jo ikke pøkken om det igjen. Det var jo ikke noe fluefiskeforum man kunne høre og sånn, så man gikk jo langs, jeg var ute av morgen og sånn, ikke så tidlig som jeg burde ha vært, i ettertid da. men man sperker i steinene og liksom har mer spørsmål enn svar da. Og så får man den første havborden da. Og så faller liksom ting på plass. Det handler liksom om å få den første fisken. Så da, det er den måten du lærer på. Når vi laget havbordfilmen, så fortalte vi ikke, ja, nå er vi på det skjæret, nå er vi der og fisker. Meningen med det greiene, vi var jo for at folk skulle lære å tenke selv da, om hvor de skulle fiske. Og hvis vi hadde nevnt at ja, nå er vi på Hallen Brygge, så står det jo 25 mann der. Det er jo ingen som er fornøyd med det, hvis du dukker opp der da. Så det handler om å lære ting selv, for det setter seg også mye, det husker du lettere da, du lærer bedre. Og der tilbake, hvis du sier at det er en som spør deg om du skal dra ut på Svartskjær, og så har du hatt fin fiske der på et visst tidevann, så er det ikke sikkert tidevann er sånn når han er der. Nei. Og så står han der, og så får han ikke fisk, og så blir han forbanna på deg. Faen, Ole Martin sa at det var bra her, men det skjer jo ingenting. Så det er skummelt, det er med å gi plasser. Man må ut på kysten, fiske så mye som mulig, feile, lære stedene å kjenne. Er det best på utgående, inngående, hvordan tidevann er? Det er mye sånne ting, altså. Mm. Og det er jo det som er morsomt oppi alt det her også, da. Det er jo ikke morsomt nødvendigvis å bli fortalt allting, og det husker man ikke like bra. Nei, altså man får igjen for all den tiden man har brukt ute. Jeg bare tenker på all den tiden jeg har vært ute i alt som er av vær, alle årstider. Det er jo det du får igjen for. Belønningen er nettopp erfaringen man bygger seg. Ja. Men du holder også kurs, praktiske fiskekurs. Ja, jeg gjorde jo da hobbyen min om levebrød. Så jeg driver i dag kun med kurs, foredrag, guide oppdrag, fisketurer og ja, alt som har innenfor fiske å gjøre egentlig da, ulike opplevelser. Så det, nå er det ikke bare et praktisk fiskekurs på Portør på høsten og på våren, sånn som det var før? Nei, nå er det året rundt, ja. Men du kjører de praktiske kursene på Portør enda? Ja da, bare at nå har vi utvidet det litt, så vi har flere områder. Så nå er det både Larvik, Kragerø, Grimstad. Prøver å strekke det mer og mer ut. Hvor finner man informasjonen der inne? Det finner man inne på nettsidene mine, på fiskejegeren.com. Der ligger vel alt man trenger å vite om det. Ja. Foredrag, hvilke type foredrag er det du holder? Det er jo gjerne fra turer jeg har vært på. Opplever veldig mye når jeg reiser rundt og filmer og fisker jo både laks og i Danmark, blant annet, nede på Møn. Og det blir jo alltid artige historier da, når man er på de turene der. Gode minner, og det er jo noe med den der gleden av å få lov å dele med andre hva man har opplevd da, opp gjennom tida. Men hvordan har det vært med foredrag nå i koronatida? Det har vært litt da. Og det er jo noe med det å ut og treffe andre med samme lidenskapen. Det blir på lik grad som det er så viktig for meg at vi tar vare på alle de fiskebutikkene vi har. For vi trenger de møteplassene. Ja. Så det har vært tungt koronatiden når vi ikke kan ha hatt foredrag, ja. Så til høsten så blir det fullt? Ja, vi er allerede i gang. Ja. Ja. Ja, det er mange foreninger nå som har fryktelig mye penger liggende, så de må få brukt opp nå, så nå er det bare å ringe deg. Ja, du, jeg faktorer, sitter og gnir meg i hendene, så det er knallhart. Nei, det er moro. Det er veldig moro. Men det har jo vært innom såpass mye at vi kan begynne å tenke på runda. Komme og se om vi begynner noen mer fluer. Du har lang vei å kjøre hjem. Jeg har noen timer. Jeg skal til Grimstad. Jeg har noen timer, men klar i morgen tidlig. Da blir det ut. Jeg har vært hjemme med sykt barn i dag, så da må vi avreagere med noen fluebinding etterpå, tenker jeg. Ja, det høres lurt ut. Runa, jeg lurer på om han skal binde fluer, eller om han skal... Hvordan er den nye sportssjefen i Vålerenga? Uff. Ja, får du ro til å binde fluer nå i kveld? Ja, det gjør jeg. Alltid ro til det. Det er derfor man gjør det for roen.
Men det blir ikke noen blå-hvite fluer, nei, det gjør det ikke. Det blir ikke. Men nei, jeg så ikke den komme, gitt. Det må jeg ærlig innrømme. Så jeg må, tror jeg må innom forum til klanen i kveld for å legge meg og se all misnøyen der, for den tror jeg er ganske heftig. Ja, nei, men da har vi Runar stikke hjem og lese om svensken på forum, og så... tar vi kvelden herfra. Så takk for at du hørte på.